Okej, okay, så klokka ett den 16. april, den lørdagen som kommer nå, så blir det et stort meetup med mange youtubere på Tigeren utenfor Oslo S, eller Oslo sentralbanestasjon. Så har du ingenting å gjøre den lørdagen der, eller ønsker å møte oss youtubere. Vi er veldig, veldig mange. Jeg tror vi er borte med vårt 40-50 stykker, cirka, eller mer. Det kommer sikkert flere også. Det er en lang liste her på hvor mange som kommer. Men i alle fall, jeg kommer i alle fall dit, så jeg har aldri vært på et meetup før, et sånt stort meetup. Jeg har bare møtt noen dere fans som... Jeg tror jeg har møtt sånn 10-12 stykker av dere som ser på kanalen min. That's it, så jeg har aldri vært på meetup, så veldig stort og veldig spennende for meg. Jeg har kjent at jeg har litt sommerfugler i magen allerede nå. Men jeg gleder meg i alle fall veldig masse. Jeg synes det er kjempekoselig å møte dere som ser på kanalen min, dere som støtter kanalen min. Og hvis dere vil gjerne, hvis dere vil ta et bilde med meg eller ha en autograf eller sånn, så ta gjerne så kom bort til meg, se om en prat, jeg er ikke farlig, jeg biter ikke. Så ta gjerne og så gjør det, jeg blir bare kjempeglad inni meg hvis dere tar og gjør det. Så da ser jeg deg den 16. april klokka 1 på Tigeren i Oslo, utenfor Oslo S. Ok? Ha det bra.